Her så gjør vi den 4T. Yes. Som vi brukte mellom 1990 og 1920. Dette kan røre mengen en veteran, entusiast. Og dette en parster av Vingarnon, Bodega Bouza. Og her har du eisne et veteranbil saun. Så om det kan ivast du i at det ikke har vært å være i Uruguay, så at mistakene seg så digitalige. Det her enn et dømme, og vi sørger eisne av flere ørenstøven i Uruguay, at de gøyma vel gamle biler, og tar eisne vel hildner. Og vi flytter dere frem med togene. Her eisne jeg snakker inn. Men nummerplaten så godt sier Nutjar. Her en ordentlig rasare fra gamle døven. Etter en Ford. Vi synes ikke at etter en fra 1922 en Roadster stender her. Og her etter en Ford. Med over en ekkelig hodtidgen av Ford. Og her en Chevrolet her. Og kjært her var vi her. Her en Ford som vi vil bruke mellom 1932 og 1933. Og her Ford-biler fra omleg 2-2 i Eisne. Og her vi tiltekne ørnene. Her har vi en kjenta boble. Jeg tar sent til å være fra 1920. Italien mennes la beisning på i. Det her Fiat. Og her en 1920. Så nå flyter dere å sende frem i togene. Og så treng Frakland släpper ikke på barst. Og her tar vi om 1978. Og her jeg snakker litt for i reisene. Alfa Romeo. Så flyter dere igjen etter etter. Og Svørge släpper ikke på barst her. Gode gamle samper her. Og ja, til ikke å ta grunn at man alltid har dømt Mercedes til langt fra togjørende måttene i bilsøvnene, så var Mercedes en framurverker biler. Og her kommer vi så til den seneste av bilen i denne snakka saunen, som et av mange ting som verdt av Vidja i Uruguay. Og så kommer alle motorsyklene her av alla möjliga släger. En NSU är här och en BMW och en Norrton och en Triumph. Jag har inte Puck Maxi här. En Honda är här i det. Så är Eisne skotare här. Här är en Lambrella skotare. Han har nog känt det. Här är en Henkel skotare. Här ständer här. Här är från PSO. Och här är en Vespa. En Vespa skotare. Så jag såg här ut. En affär. Ett ekulär. Snöggt saun här. Och så må du inte glömma en den här Ford-bilen här. Som är en utgåva från 1925. Och du kan gänga sig runt om bilen.
Vi kan ömmen dock om hur det ser ut ta Olli Arke och Jussi Siversen har kort vörreflottning för folk I havn och kanske till Kirchebøar ta först I 1920. Här är lasten. Det är otroliga forskon och otroliga stottlet där så tja. Så det är väl hoxande att här som gänger på i veteranbilar skulle omhoxa Uruguay som färramal.